Ok, nei, søt pia. Vi ser. Se hvor søt du kommer. Åh, så fin. Vi ser en liten fin pia. På ukrainsk side så blir da dette sett på som et bevis. Okay, det var en fin pia. De russiske styrkene bruker... Få se hvor det er fin pia mi. ...i den krigen som pågår, angrepskrigen som Russland fører mot Ukraina. Snuppa! Og ordføren i Zaporizjzja-fylket, Alexander Staror, han gjentar det som du nettopp nevnte. Det Sjekk hvor søt du kommer. Det innføres en demilitarisert zone rundt atomkraftverket. De russiske styrkene må trekke seg fra anlegget. Men Zaporizjzja ligger i et område av Ukraina, litt sør-øst, der det pågår mye kamper. Hvor realistisk er det å få til en sikkerhetszone? Ja, jeg tror at disse bildene gjør et veldig sterkt inntrykk på veldig mange. Ja, for se. Nei, så søte pia. Det at de har militære tunge reaktorhalle. Men fra russisk side så har man blankt avvist at man skal trekke seg ut ifra området. De sier det at de russiske styrkene... Du så søte lita pia, for se. Nei, du søte. Dette kan jo være ganske vanskelig å forstå. Vi vet at det er russerne som da har okkupert et anlegg inne på ukrainsk jord. Takk skal du ha, Morten Jentoft.